Hvem er det som er talsmann? Ja, vi er her og gjør det. Tor Ingås. Torbjørn Lindseth, ja. Dere har jo vært gjennom her før. Det som er nå, er at de ikke skal diskutere noe med dere om politiske vedtak. Det gjør jeg ikke. Jeg tror ikke politiske vedtak er en høyesterett, da. Ja, det, vi diskuterer ikke. Men det er ikke diskusjon. Vi sørger nå for at dere skal få ytre dere innen rammene av lovverket. Etter grunnlovens paragraf 100 og EMKs paragraf 10, så skal dere få ytre dere. Men det å hindre ferdselen er ikke lov. Så hvis at det fortsetter etter jeg gir deg den muligheten til å holde den appellen, så vil du få et pålegg. Og etter politilovens paragraf 6, så er det straffbart å ikke følge politiets pålegg. Da vil dere bli fjernet med makt. Med makt så mener jeg en så lav bruk av makt som mulig. For det her er jo en markering. Vi ønsker ikke å skade noen. Og vi ønsker jo at dette skal foregå i roligst mulig former. Og at vi har en grei dialog, selv om dere ytrer deres meninger. Så vi legger ikke noen begrensninger på ytringene deres, men ytringene må skje innen rammene av lovverket. Ja, når dere ber oss om å fjerne oss, for det første vil vi veste av på hvilket grunnlag, altså grunnen for at dere kommer hit, det vil vi veste av. Samtidig så vil vi ha det skriftlig. Nei, ja, det får dere ikke, dere får ikke skriftlig. Men det, jeg kan si dere at politiet inntil at det er enkelte ting ved den dommen her som ikke er avklart, og det foregår forhandlinger politisk. Og i den forbindelse så politiet, politimesteren i Trøndelag, anser det arbeidet som foregår her som lovlig virksomhet, inntil at det andre ting er vedtatt. Og derfor så er vi her for å opprettholde den eksisterende rettstilstand, inntil at ting blir avklart. Så det er det jeg skal si om det, men da skal du få ytre deg. Ja, vi vil også ha litt tjenestenummer og sånn, men det kan vi ta etterpå. Ja, da får du noe navnet mitt da, da tenker du ut tjenestenummeret. Jo, men vi har vel rett på å få det, tror jeg. Ja, Delta 339 er mitt. Ja, og navnet mitt er Tor Inge Aas, og jeg er politioverbekjent, Trondheim politidistrikt. Takk skal du ha. Ja. Da skal jeg lese en liten appell på vegne av oss som står her, og også de som står i den andre inngangen i Roan vindkraftverk. Mitt navn er Anita Haukås Oppedal. Vi er mange som i 9 dager har vært med på å stenge Roan vindkraftverk døgnet rundt. Vi står på 2 steder. Vårt mål er å stanse lovbrudd. Vi har loven på vår side. Høyesterettsdommen falt for 1 år og 9 måneder siden. Regjeringen og OED trenerer saken. De har til alt overmål uttalt at det ikke er deres intensjon å stanse driften eller å fjerne vindkraftanleggene. Alle avbøtende tiltak er vurdert.
av Høyesterett. Det finnes ingen vei utenom at Storheia og Roan vindkraftverk avvikles. Samene på Fosen bærer hele byrden alene, og har gjort det i lang tid. Dette går på liv og helse løs, og det bør bekymre alle som har ansvar. Det eneste samfunnskritiske som skjer her, er at den samiske urbefolkning og andre minoriteter ikke lenger kan ha tillit til at regjeringen ivaretar deres rettigheter. Hvilket samfunn har vi når ikke lov og rett gjelder? Vi aksjonerer fredelig og lovlig for å hindre ulovlig drift, som krenker samenes rett til arealet og til å utøve sin kultur. Regjeringen har brukt sin tid til å opprettholde menneskerettighetsbruddet i stedet for å reparere det. Politiet beskytter heller ikke de som har retten på sin side. Politiet bidrar i stedet til at et menneskerettighetsbrudd kan fortsette. Vi anmoder herved politiet om å bistå oss i å stanse et pågående lovbrudd. Er anmodningen oppfattet? Anmodningen er oppfattet og vil ikke bli tatt til følge. Jeg har også noe å si etterpå. Får dere fra og med nå, så får dere 2 minutter til å fjerne dere fra veien. Hvis ikke, så vil dere bli fjernet med makt. Vi kommer også til å ta opp personalia. Og den som ikke flytter seg, den kan påregne å bli anmeldt og bøtelagt for å ikke etterkomme politiets pålegg. I henhold til politiloven så er det også pliktig til å oppgi personalia til politiet. Også det du vil kreve for den freden fred for deg. Og så videre det vi krever, for den fredens fred slår leir. Og så videre det vi krever, for den fredens fred slår leir. Representert ved deg og de andre politifolkene som er her. Dere begår nå et lovbrudd. Hør dere. Dere er ikke på lovens side, for det at her er det en ugyldig konsesjon og en ugyldig ekspropriasjon. Nei, jeg skal bare si det. Du er ikke å svare meg. Nei, men altså, og det avføder en ulovlig produksjon i henhold til loven. Henhold til energiloven blant annet. Så det politimesteren i Trøndelag er med, han legitimerer det her lovbruddet. Og det er veldig alvorlig, og det vil også få konsekvenser for Trøndelag politidistrikt. Det skal han ha klinkende klart for seg. Greit. Men da så har det gått 2 minutter. For den som ønsker å forlate nå, og den som ikke, den vil bli fjernet med makt. Nei! Er det sånn at dere skal gi individuelle pålegg? Ja. Er det sånn at dere skal gi individuelle pålegg? Nei, dere har fått et felles pålegg. Altså, ja, det kan du ikke. Det diskuterer ikke jeg. Nå har dere fått det pålegget. Dere har skjønt det. Dere er oppegående mennesker. Så den som ønsker nå å unngå å bli fjernet med makt og anmeldt, de trekker nå til CS. Den som blir stående fra og med nå, vil bli fjernet med makt. Det er veldig strekket, det må jeg. Det er veldig strekket. Det er du. Det er du. Det er du. Det er du. Vi representerer makten, ja. Kapital og sender noen siste vi rettigheter. Ja. Der har ingen rettigheter vi skal forsvare. Du må bare holde deg i blokken her, tror du nå. Hvem er det? Hvem er det? Har rett til naturen her? Ja. Men det er ikke riktig. Det er ikke styrt. Det er ikke styrt.
Nei, det er ikke min side. Da er det bare for den som ikke ønsker å bli fjernet med makt og anmeldt. Den fjerner seg nå. Det har ingen hensikt å stå der. Nei, det har ingen hensikt. Der er kom. Det har ingen hensikt. De får bare tatt bort tiden sin for tull og tull. Ja. Det rekker vi å bygge rett og slett av hva det er. Det sier jo ikke, ok? Fordi dere tar ned dem, så slipper de. Det er en klett på norsk rettsstaten. Det er en feste dag. Det er pinlig. Det er en feste dag. Det er pinlig. For norsk politi. Fy faen da. Klassefyrk. Det er skammelig. Heter det? Klassefyrk. Ja. Det er det. Hva er det dere er med på nå, egentlig? Det er helt utrolig at dere er med på dette. Det får du avgjøre selv. Elevene mine har du ansvaret for selv. Jeg kan jo si hva de vil. Vi har noen rettssamfunn. Det får du bestemme selv. Og den høyeste rett. Får du noe å bestemme selv, da? Ja, det ligger av Martin. Ja, her er nøkkel på låsen der. Politiet støtter lovbrudd. Hvor er det jævlig myndighet? Den låsen her? Ja, det er låst, og det er borte. Ja, det er veldig gøy. Hva får du da? Takk. Ja, jeg hadde flitten hvis du ikke hadde kommet med den, så det var bra, så slapp dere ikke ødelegge det. Rettsstaten står for fall. Jeg skal være klar over en ting. Jeg har sett et styre i Trønder Energi. Jeg har sett masse ordførere og rådmenn her som er med og legitimerer menneskerettighetsbruddet. Og det skal de fanden spare meg for svi for. Det skal vi være mann om. Og det er det som er på. Det er helt tragisk. Du må kutte nå. Nei, kan ikke bandere få heng da? Ja, ta det av. Det gjør ikke noe med her, da. Ja, hvis dere ønsker, hvis dere blir ødelagt, da tar dere ansvar for det selv. Det er greit, det tar ansvar for. Ja. Det er frekt, dette er hengt. Da bare få bommen. Da kan jeg ta kneven, da. Og dere vandrer. Ja, dere vandrer, vi vil ikke at du skal ødelagge. Nei. Nei, men da tar den det. Da bare ta opp bommen. Vi vil ha noen vandrer, så vi vil se ned i bakken. Ja, da kan jeg legge dere. Jeg har ikke hørt hva som det er. Nå kommer bommen. Nå kommer bommen. Pass, pass, bommen! Nei, vi skal ikke. Går ned, lagt inn. Det er ikke vi som gjør det, bare sånn at dere vet det. Hvorfor slår dere det? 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 Det er litt sånn at folk skal bli fart.
oss litt, for nå går den straks ned igjen. De har dekket fra ansiktene sine, så kjører du på. Flere tyske biler. Ja, på den tråden er det. Så han dekker dem til ansatte sitt. Tyske biler. Da kommer det. Nei, her nei. Nei, jeg er innsatsleder. Hvor er det lov å sitte? Jeg har ikke fakt med meg. Nei, jeg kommer fra sentrum i byen. Ja, vær så god. Hva tenker du om denne staten vår? Jeg kjenner ikke å utdanne meg. Hva er det om det er kultur til tidsjøen, om det er noe veien og delikasjon? Du får ikke noe fra meg. Nei. Han bare prøver å gjøre jobben. Ok, off the record. Ok, fann, du kan ta det. Nei, det går ikke. Ja. Ja. Fordi du har pålagt ut fra sjefen din ikke svare på det, eller fordi du personlig ikke vil svare på det? Nei, det er bra. Men tredjelinga... Vi gjør noe bare jobben med sånt, tror vi. Men tredjelinga av makta? Jeg kan ikke diskutere eller kommentere den. Men jeg er interessert i å gjøre andre sider for å lære mest mulig. Og dere utøver en makt nå, og representerer en utøvende makt. Hva tenker dere om de som har dømt i den saken at det er en ulovlig konsesjon, og dermed ulovlig strømproduksjon? Fordi du kan ikke, eller vil ikke? Begge deler. Begge deler. Men kan jeg spørre hver dere om tredelingen av makt? Det er jo høstlig. Som pensum, som bachelorgrad i politiet. Det er jo det som de snakker. Hvilken rolle dere spiller som en av... Men var det på pensum dette her om maktfordelingsprinsippet? Og her kommer vi. For å opprettholde rettsstaten og demokratiet. For hvis, når du har en forretningsinteresse som kjører og overser høyesterettsdom, en enstemmig høyesterettsdom, og dere trer inn, så er dere en maktfaktor. Det er ikke likegyldig hvilken rolle dere spiller. Har dere gjort noen refleksjoner om det? Nei, da kommunen er Sør-Trøndelag, og det er jo kommunen som tar det bor i, sant? Du kan ikke kommentere. Jeg hørte det. Det er ikke sånn at du ikke vil kommentere, men du kan ikke kommentere. Men det at det foregår ulovlig produksjon av strøm her i henhold til en høyesterettsdom, synes dere det er relevant? Det er jo relevant for samfunnet, men vi kan ikke stå her og uttale oss til dere om det her og nå. Det er ikke, skal vi si... Men dere har jo allerede uttalt dere til oss om hva dere synes om hvorvidt vi skal stå her eller ikke stå her, så det må jo være fordi dere har tatt parti, da. Ja, men vi har noen som har tatt beslutning på det her. Ja. Men er ikke det... Det er jo det som er... Lærer dere om Nürnberg-prosessene på Politihøgskolen? Hvilket ansvar man personlig bestilt? Er det pensum? Hva skal jeg si til dem? Når de kommer til meg, så sier de at han er. Dette er faktisk ikke greit. Vi har mestet kulturen vår, på grunn av at vi ikke kan drive lenger på roen. Vi har ikke kalvingsområder. Beiteområdene våre er ødelagt, vi kan ikke bruke dem lenger. Hvis ikke jeg har sti her i dag, og så jeg kan si det med dem, om 10 år, når de tar over, om 20 år, når de tar over reindriften, er naboen til den eldste generasjonen med reindriftssamer på Roan. Nærmest naboen min har jobbet mot dette her i 20 år. I retts
systemet. Og når de endelig vinner, så oppnår de faktisk ingenting. Min samvittighet sier at jeg skal stå her, og hvis ikke en Torbjørn har sagt at han er det ingen vits i, så har han måttet slepe meg etter stortåneglene faktisk. For jeg forbannet. Jeg synes dette her det ikke urettferdig lenger. Det ikke urettferdig. Dette her faktisk et overgrep mot de ungene som skal ta over driftet oppå der. Fordi at de har kanskje ikke noe å ta over lenger. Fordi at det ingen som tørs å si at vet du hva, dette er ikke greit. Konsesjon er ugyldig. Ekspropriasjon er ikke... Det er faktisk ulovlig det de driver med. Og så kommer dere og sier at det vi gjør er ulovlig, så prøver vi å ivareta deres rettigheter. Men dette er ikke greit. Dette er ugreit. De har ikke rettigheter. Nei, de har ikke rettigheter. Det synes jeg er... Hvem er dine rettigheter når du tar noen uniformer? Da kan jeg si at ok, politiet kom og jaget meg bort. Jeg prøvde. Men politiet sa at her har du ikke lov til å gjøre. Jeg fikk ikke lov til å kjempe rettighetene deres. Retten dere hadde, retten på deres ski. Men politiet sa at jeg fikk ikke lov til å ivareta dem for dere. Hva skal jeg lære ungene i barnehagen? Hva skal jeg si med dem når jeg møter dem neste gang? Hva skal jeg si med besteforeldrene deres? Foreldrene deres? Jeg kan i hvert fall si at jeg prøvde, men politiet sa at jeg fikk ikke lov. Om det er noe å lære ungene i barnehagen? Jeg synes det er råttig gjort, altså. Jeg må bare si det at det er ikke trøndersk. Jeg kjørte hjemme til fra klokka 15:30 i morges. For å være med i dag, jeg har vært her i helga, jeg har nesten ikke sovet. Og så er det ikke, nei, det her er ikke, det vært... må bare gå hjem igjen, ja. Bare kjøre hjem da. Det hadde vært logisk hvis det var selskapet dere hadde stoppet. Men det er så rart at selskapet kan ringe, og så kommer det fra. Men hvis vi vil om at dere skal hjelpe oss, så er det nei. Samer du det om hjelpe? Men det ble sagt av innsatslederen at det er politimesteren har bestemt. Politimester Mo, som er deres øverste sjef. Han har bestemt at vi skal stanses. Vår demonstrasjon skal avbrytes, eventuelt fjernes med makt, for at videre ulovlighet kan fortsette. Dere må virkelig protestere i kamp. Kan du ha noe til en sjef som krever at vi stiller opp? Forsvarer ulovligheten. Siste to strofene i Ja, vi elsker i siste vers er også vi når du blir krevet for dets fred slår leier. Det er det vi har gjort. Vi har slått leier her for å forsvare rettigheten i landet vårt. Grunnloven. Vårt demokrati står på spill. Skal vi bli en bananrepublikk, hvor de som har makt og penger kan definere og påberope og kalle på politiet og styre, at man fullstendig overser enstemmig dom i Høyesteretts storkammer 1 år og 9 måneder siden. Og de er i tenkeboksen for å finne avbøtende tiltak. Det er jo helt klart at de har ingen interesse for å finne noen løsning. Politikerne sier det rett ut. De vil ha dette her stående. De har overhovedet ikke planer om å ordne det. De skal drøye og drøye og drøye helt til samene gir opp. Helt til de ikke orker mer. Og jeg håper virkelig ikke det går de virkelig ille. Det er kjempebekymring. Og dere er en brikke i spillet. Nürnberg-prosessen pålegger enhver ta stilling til hva som er etisk forsvarlig. Og en ting til som jeg bekymrer meg for, det er hva det gjør med befolkningen på Fosen. Hva det gjør med de konfliktene som vi har bare sett en liten del av. Hvor vi ser at særlig de unge synes at dette her er vanskelig og blir sinte. Sånn kan det ikke vi ha det. Sånn kan ikke det være på Fosen heller. Sånn er det alle steder det kommer vindkraft. Så det gjelder jo hele landet, sant? Vi reiser jo. Vi har reist fra Sandnes. Se på dette her. Kommer du tilbake, sant? Det folk der jeg kommer fra kan virkelig, virkelig ikke tro de historiene jeg forteller. På lørdag kveld så kom det 3 ungdomsbiler ned på leiren her. De stjal bannere som hang på andre sida. De var full, de var mange. Og så han som stjal bannere, han ble stående igjen.
Og han fikk de andre til å kjøre, for vi skulle ikke ha tilbake banneret vårt. Og da han ble alene, for de kjørte ifra han, jeg var og snakket med dem som var sjåfør, og så sa jeg at dette er faktisk ikke greit. Vi kommer til å anmelde tyveri. Og dere er involvert, som velger å ta han med, for det var en bil med bare kjente av han, og ikke dem som var nede på her. Og da, vi, da han ble alene, da de kjørte ifra han, og han ble alene med oss, så sier han det at jeg er jo egentlig enig med dere, sier han. Og jeg liker samene, og jeg kunne godt tenkt meg å være her og demonstrere til og med dere. Og jeg er jo helt idiot, sier han, for jeg, det er jo bare tullfarlig av meg. Men det er ikke så enkelt, sa han. For bygdadyret sier at det skal ikke jeg gjøre. Så da, han tørste ikke, han kunne godt tenkt seg å være her og demonstrere til og med oss. Han sier han har gått på elgejakt på fjellene her tidligere, og nå er det ikke noe elg igjen lenger, så de har ikke noe jakt på. Så han var veldig enig, men når de er i lag, og de er sterke, og de drekker litt, så er det ingen som tørs. Og det er ikke sikkert de gjør det når de er ædre heller. Jeg må si jeg synes synd på dem som opplever et såpass stort konfliktnivå i kommunen sin og i bygda si, sånn som de gjør det. Jeg synes ikke det er rett å pålegge. Og hva gjør det i forhold til holdningene til samene? Det sprer seg det hele. Ja. Så kan man ta vare på folk. Jeg tenker det at altså, det er jo deres jobb, jeg skjønner jo den. Men så med politiaksjonen der, så fyrer jeg dem på i samhelsen. Garantert. Ja. Og så tar de tilliten til politiet. Ja. Altså, jeg har jo null. Ja, altså de som nå driver og mener, altså så hisser opp mot denne demonstrasjonen her, får jo blod på tann nå. Ja. De ser jo det at vi blir jaget. Nå skal inn i politiet og være der i mange år. Det mener jeg. Det er jo dere som bestemmer. Så dere må gjøre en jobb lokalt. Dere må informere, og dere må faktisk ta ansvar etter dette for å si at det er ikke vi. Det at dere fjerner oss, betyr ikke at samene tar feil her. Dere må faktisk stå opp for det. Men det kommer til å skje nå. Gjør det. Ja. Med deres aksjoner. Det er det samene, bonosene og fosene som får skylda. Ja. For det er skylde meg, eller noen gang. Da kan vi si, fuck you, vi har rett. Og det skal ikke ha jævlig klart langt fram i pannetrasken. Det er mye mer alvorlig at jeg setter en hjelm med kalle og kjæringa. Det bryr på menneskerettighetene. Det bryr på menneskerettighetene i Norge. Og det må du ha nok. Jeg blir styrt til deg, ikke du? Men... Mm-hmm.